er mer enn 17. Ja, da skal vi begynne å oppfinale, så må du nok pent ta med deg 10 poenger nå, pluss god. Det
check playout. But he lost it. Thank you.
Thank you.
bare kunne gått litt bedre, men det helt perfekt. Hvordan var det med kløsjen din nå, Jan? Nei, den fikk det. Nei, Emil helt rått til å kjøre bil, så gratulerer. Helt rått. Og så Joakim Ågedal, da. Ja, det var jævla gøy! Her hjemme, på Kost og Motorbane! Ja, det dritgøy. Første landsfinalen min, og så pallplass. Det hadde jeg aldri trodd. Jeg var dritfornøyd. Jeg var fornøyd når jeg var i B-finale, og når jeg kom i A-finale, var jeg dritfornøyd. Jeg spilte pallplass. Ja, dette fantastisk bra jobb av Emil Sives i dag. Vi må spørre deg. Hva for noen følelser strømmer gjennom kroppen når denne Volvoen oppfører seg akkurat som du vil at den skal gjøre? Har du orden som regel? Hvem er det som er med og bygger og ordner her? Er det du selv, eller? Og pappa og broren. Fytti katta for en herlig far og bror, da. Må bare takke for hjelpen. Og stibe hele uka. Det har vært en travel uke, ja. Men nå står du her som skjønneste vinner da, finalen. Vi gir dem alle tre en runde til, min kjære publikum. Emil Sivesen, Ole Henrik Steinsvold, Joakim Ågedal!